interessante. Bilene, skal ikke du komme og ta et bilde av Arik som tar film av fangene som tar bilde av tempelet? Jeg ser ofte at du står opp på bilder. Dette er også rester etter sånn her enn araberne. Eller er det? Det er en måte å sette på, så det er litt sånn at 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 det er litt sån